Hei! Det 27. April, og jeg har fått en veldig fin pakke. En veldig fin pakke. Den har jeg med. Den har jeg nå ventet på et halvår. Marilyn Manson, Born Villain, nyeste plata. 14. Den her skal herved inn på iPod-en min, og den her skal spilles. Og spilles, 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 ja. Sånn. Skjønner du et par, for jeg har ikke tatt opp plastik i denne. Det er 14 nye, det er egentlig 13 låter med ett bonustrack, så det blir 14 sammen. Og bonustrack er Johnny Depp med på, det er coverlåta av Joshua Wayne. Og så har jeg fått en ting til i posten. Litt kontrast, men... Ikke så kontrast, eller jo. Lady Gaga, The Monster Ball Tour, at Madison Square Garden, Square, Blu-ray, Lady Gaga i full format. Og så, ja, sånn ser den ut bak forresten. Så det går litt. Det kommer til å gå i musikk den nærmeste dagen. Da skal ikke jeg døre ut tiden lenger, fordi det kjenner jeg at jeg er litt sånn rastløs. Til å oss reblogges, og ha det bra!